Da skal vi på Justin Timberlake-konsert! Jeg kan kjøpe den litt. Teken har fått seg. Og vi skal se Justin Timberlake. Jeg kan en sang av Justin Timberlake. Så det, men dette kan bli kult! En fyr bort i dress og bare, hei, du er family! Hvor mange er dere? Fem? Hvor fikk vi denne? VIP! Så da er vi i VIP-området i stedet for. Hvor kan vi? Hvor kan vi danse? Hva er det som foregår? Endelig var det nyttig til noe. Ja! Når vi var en gang så hadde vi VIP-VIP, så vi var ikke bare sånn slemsnegningene. Vi var en ordentlig inntegning. Helt inne. Vi er sånn så nærmest. Skal vi se her. Hvis jeg bare tar kamera, så ser du... Der er scenen! Vi... Alt fordi at trikken danset. Alt forbundet meg, og at jeg bare... Og at jeg gjorde dette, så fikk vi VIP! Bare... Very important, trikken. Woohoo! Og lille mann. Og Henning.
catering, da vi ferdige på konsert. Du fornøyd? Ja, veldig. Vi endte jo opp med å komme sånn 2 meter vekk fra mitt scenen. Og du, hvor mange ganger hilste du på Justin? 4-5-6 ganger. Og han pekte på t-skjorten din, og det, åh. Var det fett? Ja, veldig. Og så har du, hva, du fikk noe, hva? Jeg fikk disse. Okay. Gitarplektor! Denne her fikk jeg av gitaristen. Derfor gitarplektor? Denne her har jeg også fått for av gitaristen. Derfor er det også et plektor. Nei, hjelp meg, og så fikk jeg denne, den er litt sånn mindre enn. Det er også et plektor. Så alt av dette er plektere. Så det er den. Og de er brukt, tror jeg. Og så fikk jeg, og så har jeg denne her fra Daviken. Som vi bare fikk fordi du stod danset? Ja. High five. Vær så god. Ok, trekk igjen. Vil du rate konserten? 10 av 10. Og med det så sier vi tusen takk for at dere så på. Husk å... Ja, like og abonner det. Så snakkes vi snart. Ha det bra! Best out of the day! Det er henne jeg også.